Hei sann, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I min forrige video så hadde jeg 30 ting dere ikke visste om meg, deriblant at jeg var livredder i en alder av 3 år og kom på forsiden av lokalavisa og hele greia. Så spurte dere om dere hadde lyst på storytime, og det ville dere, så det skal dere selvfølgelig få. Men før vi setter i gang med storytime, så må du selvfølgelig trykke på subscribe-knappen. Smell også til bjella mens du er i gang, da får du varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Og så kan du gjerne legge igjen en like mens du er i gang, og en kommentar. På gata etter fest. Jeg har aldri crushet på venninna sin bror. Og jeg har aldri grinig på do. Hvor Martha? Jenta mi, ikke gråt. Hvor Martha? Det var en stormfull aften. Se her, vet du, har han tent lys og greier. Altså, skal det være storytime, så skal det være storytime. Men det er faktisk sant, det var en stormfull aften. Året er 1997, Lars er 3 år og redder et liv. Greia var at i kommunen vår på den tiden så var det litt dårlig med barnehageplasser, så det var ikke slik at alle småbarnsforeldre fikk barnehageplass til unga sine. Mamma og pappa var en av de, for søsteren min og jeg fikk ikke plass. På grunn av det så skulle lokalavisa hjem til oss og intervjue mamma og pappa. Og de skulle liksom fortelle litt om hvordan det var sikkert, og I don't know, de skulle sikkert prøve å fikse det da. Sette litt lys på det. Mamma og pappa var jo som sagt ikke alene i denne situasjonen. Et av deres vennepar var akkurat i samme situasjon. De hadde 2 barn, og hadde ikke barnehageplass til noen av de. Mamma og pappa hadde da invitert de hjem til oss, så de kunne være med på dette intervjuet. Mens vi da satt og ventet på at avisen skulle komme hjem til oss, så bestemte vi 4 barna oss for å gå ut og leke. Altså storesøstra mi og meg, og de 2 barna til venneparet til mamma og pappa. De 2 barna var vel 6 og 1 år, så vidt jeg husker. Dette var på våren, og våren er liksom stortiden for flom, fordi da smelter snøen opp på fjellene, og så renner det ned. Og denne dagen så var det også ganske dårlig vær, det regnet ganske mye. Men allikevel så valgte vi barna å gå ut, det er bare å kle på seg, det finnes jo ikke dårlig vær, bare dårlig klær. Så vi kler på oss og går ut for å leke. Utenfor huset vårt så har vi en bekk som venner, som søsteren min og jeg og naboen pleide å leke ganske mye i. Vi lagde sånn 3 båter og sånn, og sendte de nedover, det var kjempegøy. Og denne bekken så jo veldig interessant ut denne gangen også. Så vi 4 barna tusler liksom ned mot bekken, men vi hadde fått klar beskjed om at vi ikke hadde lov til å leke der. Det hørte jo ikke vi på. Så vi går liksom ned mot bekken, men ikke sånn helt ned til den, men vi står liksom i nærheten, og nå pøsregner det ute. Det er sånn skikkelig regnskur. Så den bekken, altså, bare øker og øker og øker, sånn vi kan typ stå og se på den, bare bli større og større. Etter hvert så går søstra mi og den eldste ungen til venneparet til mamma og pappa, går inn. Altså er det bare jeg og 1-åringen som er igjen ute alene. Høres jo veldig bra ut. Jeg tror typ søstra mi og liksom han andre bare skulle inn og hente noe. Det var ikke sånn at vi skulle være ute alene. Men de skulle bare liksom løpe og hente et eller annet. Det som da skjer, er at denne 1 år gamle jenta faller uti bekken. Og den er jo nå stor. Og hun er 1 år, selvfølgelig kan hun ikke svømme, liksom. Jeg, som det fantastiske menneske jeg er, blir så sjalu og misunnelig og sur. Fordi jeg hadde spurt mamma, altså jeg hadde mast på mamma lenge, om jeg vær så snill kunne få lov til å bade i bekken. Og det var liksom brent nei, jeg skulle ikke bade i den bekken, det fikk jeg ikke lov til. Og det jeg ser er jo ikke en 1 år gammel jente som har falt ned i bekken og driver og drukner. Det jeg ser er en 1 år gammel liten drittunge som bader i bekken jeg ikke får lov til å bade i. Så i ren sinne løper jeg inn! Så jeg tror jeg liksom sparker opp døra. Jeg er 3 år, jeg skjønner ikke hvordan jeg rakk opp til dørhåndtaket engang. Kommer inn der, setter øya mine i mamma, som da står liksom på andre siden av huset, og trøkker
skulpturer meg de magiske ordene. Ane Emilie bader i bekken vår. For da var jeg så jævlig misunnelig. Og mamma og pappa og alle de andre voksne skjønner jo med en gang at selvfølgelig har ikke den ettungen bestemt seg for å bade i bekken. Så de løper rett ut ned til den bekken. Der ligger altså denne ettåringen og flyter med ansiktet ned. Og de kaster seg selvfølgelig uti, får hun opp, løper inn, og hun er liksom iskald. Jeg tror typ hun var blå, liksom. Så det er jo fullt kaos, og de får hun inn og liksom får orden på situasjonen. Hun pusta, og det gikk liksom fint med hun, og så fikk de varme på hun og greier og greier. Og så, i perfekt timing, kommer hun da lokalavisa kjørende. Og vi forteller jo om det som har skjedd, og de bare, ok, vi driter den der barnehagehistorien. This is like front page material. Og tar da bildet av meg som sitter der sånn dritstolt med denne ettåringen som jeg liksom har redda. Og kommer på fremsiden av lokalavisa. Jeg husker ikke nøyaktig hva som sto som overskrift, men jeg skal selvfølgelig sende melding til pappa, så dere skal få se den originale fremsiden, og den kommer her. Der har dere meg, vet du. Helten selv, stolt som en hane. Ok, jeg sitter og redigerer denne videoen nå, og har endelig fått selve avisartikkelen. Og jeg må bare påpeke det, for nå hørtes det jo ut som at de bare dro hun opp ifra vannet, og hun var litt sånn halvveis bevisstløs, og de bare, ja, ja, dette går sikkert fint. Jeg husker ikke dette selv, men ambulansepersonellet kom selvfølgelig. De ringte liksom 113 og hele pakka, og det kom ambulansepersonell, og det kom lege, og de sjekka hun, og de sendte hun videre til sykehuset på Elverum for flere undersøkelser der. Hun har det helt fint, og det gikk bra, liksom. Men jeg husker ingenting av at det faktisk kom ambulansefolk og sånn, but it did, ok? Så ikke liksom, tro at de bare, dette går fint! Så der har dere det. Historien om hvordan 3 år gamle Lars reddet noen annens liv, kun fordi jeg var misunnelig. Og man tror det skal være en sånn skikkelig flott sånn heltehistorie, men nei da. Jeg ville bare bade jeg også, og jeg var så sur for at hun fikk bade og ikke jeg. Men om dere har lyst til å kalle meg Helte Lars fra nå av, så er det greit. Jeg skal godta det. Tusen hjertelig takk for at du tok del i denne fantastiske storytimen. Jeg håper du koser deg like mye som jeg gjorde. Kommenter under om dere har lyst på flere storytimes, så skal jeg selvfølgelig fikse det. Husk å subscribe, smelt i bjella, legge en like, og sjekk meg ut på Snapchat og Insta. Og så snakkes vi i min neste video. Hvor er Marte? Jenta mi, ikke gråt!